Jeg har ganske nylig blitt 30 år og har da bestemt meg for å ta tak. Jeg har det. Noe må skje med helsa mi. Dette kan ikke foregå sånn veldig mye lenger, det jeg holder på med her nå. Og da spurte en kompis av meg, som ga meg et veldig bra tips. Det var det at hvis du har lyst til å begynne å trene, Henrik, vet du hva, så tar du og prøver opp sånne gruppetimer. Det jævla morsomt for å trene med masse andre folk. Det kjempemotiverende for å bare gønne på, for musikk og greier, bare kjøre på. Og jeg tenkte bare sånn, ja, men det skal synes jeg høres bra ut, det. Ja, det har jeg troa på. Så jeg tenkte, jeg går inn på Sats Elixia, boka med fullt medlemskap, boka med sånn time og greier. Problemet var bare at når jeg kom inn på Sats Elixia, så var det så mange sånne timer jeg ikke skjønte hva var for noe. Ja, det var en sånn, en time med skulp, og en time med kli. Altså, aner ikke hva de gjør. Og jeg gidder ikke å drite meg ut, og sitte på en hoppeball og bare sånn, det her gøy, ja. Livrett, sant? Men helt på slutten da, så ser jeg takk og lov noe jeg kjenner igjen. Og det er da spinning, sant? Ja, det. Det vet jeg jo hva jeg er i hvert fall, ikke sant? Ja, det er sykkel, det. Hvor vanskelig kan det være, ikke sant? Så jeg boket med spinningtime, kommer inn dagen etterpå med frisk mot, kommer inn i spinningsalen, blir jo møtt av en nydelig gjeng med folk. Det der sitter liksom 20% tjukkassa, 80% veltrent, og da med fullt sykkelutstyr. Ja, for da er det ikke bare en shorts, et e-skjorte, vet du. Nei, nei, da er det sykkelshorts, sykkelskjorte, sykkelsko med sånn... Og du sitter fast i, beina går rundt, sant? Belte med vann i, solbrille. Altså, tre av dem hadde hjelm, skjønner du? Det er bra gira på å spinne litt, altså, hæ? Ja. Og jeg kommer inn der, sant? Jeg har jo aldri vært på det. Å finne min sykkel bakers, takk og lov for det. Jeg skal begynne å stille den inn i riktig høyde og sånn, for du skal sitte ergonomisk riktig. Og jeg driver og styrer veldig med det der, da. Da kommer jeg jo verdens mest energiske spinninginstruktør inn, sant? Jeg vet ikke om dere har møtt typen, man kommer inn og bare aller først så vil jeg bare si jævlig bra jobba! Her har dere stått opp en januardag 2020 for å starte et nytt og bedre liv og få et bedre helse, står det faen med respekt av dere! Ok, da tar vi 7 minutter opparming, 4 bakketoppe, gønner på, en gang til høyre, oppbakke med 2 låter fra det kjører på, oppe, kjææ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 æ Jeg hadde ikke stilt inn sykkelen min. Hoppet jo bare på, sant? Og satt som en dinosaur og klar for å gi full pinne, sant? Men når 7 minutter oppvarmingen var ferdig, vet dere hva? Ja, da var jeg også ferdig. Ja. Akkurat så det holdt, altså. Ja. Men så har jo jeg vært så forbannet tjukk i høydra at jeg har jo satt meg bakerst, ikke sant? Så det betyr at hvis jeg skal forlate det rommet her, så må jeg gå forbi liksom 40 stykker andre sånn, unnskyld, ja, beklager. Ja, ja nei, det ble litt tungt for meg. Og det gidder jeg jo faen ikke. Det blir for pinlig. Så jeg tenker at her må jeg bare bli med da. Det var jo tross alt kun 45 minutter igjen her til dritet her, sant? Men jeg må bare bli med på timen, jeg må det. Og når 7 minutter oppvarming er ferdig, da skal jo dine spinninginstruktøren plutselig begynne å gire oss andre opp, sant? Sånn at vi skal klare denne bakketoppen her i lag og som et team, dere! Og det funket bare mot sin hensikt. Ja, for etter hvert så begynner han sånn, ja dere, nå begynner melkesyra å komme, melkesyra! Ja, jeg vet ikke trent før, sier. Unnskyld, hva er melkesyra egentlig? Åh, er det sånn det gjør vondt, ja? Ok, nei, men da har jeg, ja. Og fortsatte, sant, og fortsatte gass, ikke? Ja dere, nå begynner det å bli tungt, dere, nå begynner det å bli tungt, dere, er ikke deilig, er ikke deilig! Nei! Når det er tungt, så er det vondt. Det er på en måte ikke verre enn det, kompis. Ja. Og jeg skjønte at det skulle ikke gå mye på spinning når den tosken på slutten av timen begynte med det sånn. Ok, dere, nå kan dere bakerst prøve å ta igjen de her foran. Ja. Jeg må gønne på nå. Ja, det går ikke. Nei, det er ikke mulig det. Han nekta i seg, han fortsatte selvfølgelig. Ja, nå ser jeg, du er forbi han foran. Det er kjempebra i alt du har. Neste forbi han foran, det er kjempebra i alt du har. Neste forbi han foran, det er kjempebra i alt du har nå. Vet du hva? Jeg er faktisk ikke forbi han foran meg. Nei, jeg sitter på en spinningsykkel, jeg kompis. Jeg sitter jo ikke på en vanlig sykkel. Det eneste jeg sitter og venter på nå er nedoverbakken. Hvor tid kommer nedoverbakken? Og han ga seg ikke spinninginstruktøren. Han nekta i seg. Han fortsatte. Ja, nå ser jeg. Du er forbi. Kjempebra. Prøv å komme frem her nå. Prøv å komme frem her. Gi alt du har nå. Prøv å komme frem her nå. Prøv å komme frem her. Gi alt du har nå. Prøv å gi alt du har. Prøv å komme frem her nå. Gi alt du har. Prøv å gi alt du har. Prøv å komme frem her. Til slutt så ble jeg så forbannet at det gikk av spinningsykkelen. Løftet han opp, satt han rett foran trynet på han og sa, nå er jeg foran.
Så jeg slutter på spinningen. Jeg skal prøve Zumba på mandag. Og gud, hvor jeg glemmer. Takk for at du fikk lov til å komme. Ha en fin kveld videre.